Leksetur med jordbruksklassen. Hallingskei var handelsplass i eldre tid. Her kom folk vandrende fra øst til vest, både gående og på hest. Kjøp av dyr, mat og drikke, så ble det fest. Nå sitter vi her i ettertid, med alt vi trenger i sekken. Godta oss i varmen med så lite kle, så folk nesten ser rumpesprekken. Sett og leta gjennom tid som har gått. Prøva å finne ut hvem andre her har gått. Og hvorfor de var her. Inni dette fjelltunet, oppå denne haugen, her har det vært folk fra før svartedauden. Ikke bare kjøp vårt hell her oppe. Bønderne busatte dyrene sine for å beite her oppe. Dette er andre lekser i kveld. Jeg har skrevet om snøblindhet i øynene, att med vår tinning. Men nå skriver jeg om handel. Og faen, jeg glemte litt om jernutvinning.